Da tenkte jeg å komme med videobloggen. Da har jeg endelig fått vite rettssak. Eller, jeg kan faktisk ikke si helt sikkert den da. For enten så blir det 15. september, eller 19. september. Det som er krisen da, det er at på torsdagen, altså 15. så har jeg samvær med Ola Elias, og da har jeg møtt den på 3 uker. Så jeg håper at hvis det blir 15. at jeg får flyttet samvær til onsdagen før eller fredagen etterpå. For at jeg mener at det skulle egentlig være noe stor deal det å få gjort det. Men det spørs jo da hvor vanskelig barnevernet stiller seg. Hva mer skulle jeg si? Jeg er skikkelig sjokka i dag. Jeg er kjempe oppe i skyene og er kjempe nervøs og alt på 1910. Jeg er kjempespent på rettssaken, hvordan den vil gå. Og jeg fikk brev fra advokaten til barnevernet i dag, der de skriver masse løgn, som vanlig. Jeg vil liksom påstå til løgn. De har med bekymringsmelding som vedkommende som har beskyldninger for den bekymringsmeldingen nekter for. Og sier at hun ikke har sagt noe av det som står der. Så det kan jo bli litt interessant. Hva mer da? Jo, de sier jo fortsatt at jeg er veldig, veldig ustabil og veldig, veldig farlig. Og, ja. Det er ikke måte på hvor jeg er. Det er egentlig rart at jeg kan takle dagens samfunn på den måten jeg gjør. En ting vil jeg faktisk si da. Hadde jeg vært ustabil, jeg har faktisk vært syk. Jeg har vært skikkelig syk psykisk. Jeg har vært innlagt på BUP-Lian i Trondheim. Men det er lenge siden, det var desember 2009. Vi er snart i desember 2011. På de innleggelsene så lærte jeg veldig mye. Jeg så ikke behovet mitt for dem da. Men altså, nå gjør jeg det. Jeg skjønner at jeg trengte hjelp, og nå ser jeg hvor mye det hjelper meg. Men det er vel sånn med de fleste som blir innlagt, at man ser vel ikke behovet sitt for hjelp før ettertid. I så fall, la meg snakke med. Nå pepte jeg inn brev fra advokaten min igjen. Det er sikkert bare litt mer beskjed fra Fosen tingrett, kan jeg tenke meg. Så det kan jeg informere dere om litt i et innlegg senere i kveld etter jeg har vært på handballtrening. Det er jo derfor jeg ser så sport ut med shellcup-skjorta mi og shorts. Så jeg skal på trening fra klokka 8 til 10 cirka, og etter det så kan jeg komme et innlegg om hva som står i den mailen. Jeg synes jeg setter utrolig pris på støtten deres. Og ja, brevet fra advokaten til barnevernet. Mye at og frem her nå. Brevet fra barnevernet, så står heller advokaten til barnevernet, så står det at jeg blogger også, og har en blogg på nettet, som at der jeg kaller meg kampen mot barnevernet, så de har tydeligvis begynt å tenke å bruke det mot meg. Og da føler jeg det litt sånn da, at er det for at de er redde for at saken skal komme ut i lyset. Jeg er absolutt ikke redd for det. Jeg er ærlig. Jeg sier det de bruker mot meg, og jeg sier det jeg bruker mot dem. Og hvis de har noe problem med det, det er vel mitt valg om jeg vil at saken min skal komme ut eller ikke. Jeg ser ikke noen grunn for at jeg ikke kan blogge om det. Jeg hadde et behov for å blogge om det. Jeg hadde rett og slett behov for at folk skulle se min side av saken, uten å treffe folk på butikkene. De bare, ja, hva er det egentlig? Hva bruker de? Så, ja. Nei, jeg blogger om det, så får folk inn og lese. De som ikke tror meg, de får bare ikke tro meg. Jeg har ikke noe behov for å sitte på nettet og lyge om saken min. Da har jeg ikke trengt å blogge. Da har jeg ikke hatt noen grunn for å blogge. Herregud, jeg er ikke helt teit. Så, ja, nei, det var egentlig det jeg skulle si, tror jeg. Jeg tror det. Så det blir kanskje litt oftere med videoblogger nå. Det er litt lettere å få snakke og sånn her. Jeg snakker veldig fort nå. Jeg er veldig stresset, og jeg er kjempe nervøs på denne rettssaken her. Jeg må bare få lagt frem at jeg ikke er som de sier, og at jeg er i stand til å ta med min sønn. Når hadde jeg fant ut at jeg var gravid, hadde jeg visst at jeg var helt sinnssyk i hodet, at jeg ikke kunne gjort det, så har jeg aldri i livet bært frem ungen min. De sier at jeg ikke vet hva det innebærer. For det verste så har jeg vært dagmamma til flere forskjellige unger. Og jeg har aldri hørt noen klage fra foreldrene deres. Ungene har forgudet meg. De kommer etter meg på butikken den dag i dag. Jeg har 3 tanteunger til meg. Den forrige var at de var her faktisk alle 3 en tur i går. Og de har forgudet meg. De er kjempeglade i tanta si. Og
hadde jeg vært så syk og teit og ja, sånn som det barnevernet sier da, så tror jeg, da tror jeg faktisk at ungene hadde trettet litt unna meg. Ja, nei. Jeg bare skjønner ikke hvorfor at jeg ikke skulle få en sjanse. Jeg skikkelig oppgitt, og jeg håper bare dem i retten ser det. For at, nei. Jeg synes de kan gå inn i andre hjem og se først og gripe inn der det trengs. Til og med i kveld så kommer det på TV-en liksom. Dere har sikkert hørt om det, historien om Ragnhild, der det endte med overdose til slutt. Norges yngste overdose, hvis jeg ikke har lest helt feil. Og det er jo helt sprøtt. Men det skal jo ikke være sånn, det er jo... Ja, jeg leste på en statistikk på nettet, nå skal man jo ikke stole på alt det man leser på nettet, men... Der så jeg det at det var, jeg tror det var 70-80% av overdoser som skjer i Norge, eller og sånne ting. Det er fra barnevernsbarn, barn som har havnet i barnevernet, og likens en barn som havner i barnevernet, mange av dem tar selvmord, foreldre som blir tatt ifra ungene sine tar selvmord, det er masse selvmord som har på grunn av barnevernet. Når skal de begynne å skjerpe seg, når skal de, jeg mener, det må jo være en feil. Folk må snart begynne å se hva de egentlig holder på med. Sånn er i så fall oppfatningen min om det. Det kan være mange av dere som har en helt annen oppfatning på det. Selvfølgelig, alle har hver sin mening om alt uten noe. Og at de bruker mot på at jeg blogger nå og sier hva jeg mener. Altså, da mener jeg bare de barnevernet som har gjort det her mot meg. Jeg har lest sikkert 400 forskjellige saker de siste dagene. Og det er mye som høres helt på trinn ut, spør du meg da. Så jeg synes ting bør begynne å gjøres for å få et bedre barnevern i Norge, at de ikke skal få så veldig dårlig rykte på seg. For at det er jo selvfølgelig saker der de hjelper til også. Og det er jo sikkert sånn at barnevernet, det er mest de negative sakene som kommer frem. Så jeg håper at det kan bli litt mindre negative saker som kommer frem, og at de begynner å gjøre en bedre jobb. Så da skal jeg... Ja, jeg vet egentlig ikke hva jeg skal gjøre nå, men jeg skal i så fall avslutte den videobloggen her. Så snakkes vi senere i kveld. Så får dere ha en kjempekoselig kveld, og så kan dere kommentere under, så får alle sånn... Men ja, barnevernet leser bloggen min, så kan dere også si deres mening, eller jeg vet ikke om det er barnevernet som leser bloggen min, eller det. Det er i så fall også leser bloggen min, ettersom at det står i brevet til advokaten til barnevernet. Så da kan dere skrive under hva dere mener. Tusen takk, så snakkes vi.